har allerede smørt meg inn med serumet mitt. Og så kom jeg på at jeg kan jo kanskje starte vloggen samtidig. Mens jeg gjør meg i stånd. Ta en guro. Jeg har sovet 2 timer i natt. 2,5 timer ble det vel. Så dere har allerede sett at jeg har laget meg en kopp med kaffe. For det trenger jeg i dag. Det hjalp egentlig å ta seg en dusj. Våkna litt mer etter det. Men jeg har en litt seig morgen, for å si det sånn. Men sånn skjer innimellom. Det fikk ikke sove. For jeg sleit med smerter i beina. Og så når det endelig slapp opp litt, så hadde jeg blitt så våken på en måte. Så jeg liksom fikk ikke sove. Med en gang, øyekremen min fra Makeup Mecca, Hydra Skin Eye Gel. Den her er sånn straks tom, men jeg fikk jo en ny av Guro, bare dette er et annet slag. Dette er Stress Relief. Velkommen. Det kan. Det trenger jeg. Men skal bruke opp den her først. Men som sagt, synger på. Ikke synger på siste verset, men begynner å bli tom nå. Må liksom virkelig skvise det ut. Så pleier jeg alltid å ta litt oppå øyet også. Jeg har vært veldig fornøyd med den øyekremen her, og det var en av grunnene til at Guro kjøpte den andre til meg også. For hun visste at jeg har vært veldig fornøyd med øyekremene til Makeup, eller det er en øyegelé da. Jeg vet ikke om øyekrem blir helt riktig å si akkurat i dette tilfellet. Men den er veldig, veldig deilig altså. Da har jeg fått på meg litt klær i tillegg. Den genseren her er fra Kapal. Og så har jeg bare svart tights fra Hennes & Mauritz. Og verdens beste sokker fra Kuhus. Det var de sokkene jeg og Guro hadde helt dilla på i fjor. Nå er Guro på vei, så jeg skal møte henne på Bunnpris, sånn at vi får kjøpt inn et par ting. Jeg må også ha noen grønnsaker til uka. Så det er det eneste jeg trenger til middager denne uka her, tror jeg. Sånn, i hvert fall sånn oversikt her. Det her er grunnen til at jeg bør bli like organisert med måltidene mine som Guro. Jeg har planlagt noen middager denne uka her, men jeg har ikke planlagt alle. Det får være et mål neste år, tror jeg. Jeg har ikke sjekket graden ut en gang, men bare på grunn av at jeg er så trøtt, så føler jeg at det er stort skjelv-type dag i fjeset. Så føler jeg i det hele tatt har gått ut. God morgen. Klokka er snart 20:15. Jeg står på Bunnpris og venter på Pia, for vi skal handle et par ting til noe vi skal filme i dag. Jeg kjenner at jeg har litt vondt i mamma-hjertet mitt i dag. Det var litt tøft å levere i barnehagen. Nå har jo Mikkel vært hjemme siden onsdag. Eller altså, han var i barnehagen på onsdag, men ikke full dag, og så tilbake nå. Så det var ikke så populært. Og det kjenner jeg gjør litt vondt i mamma-hjertet mitt. Jeg ble der litt ekstra og kunne holde og kose og sånne ting. Jeg har fått melding nå om at alt går bra og sånn, så det er ikke det at det er krise. Men jeg kjenner det gjør litt vondt i mamma-hjertet. Sånn er det sikkert flere av oss som har det, at man får litt... det blir litt hardt hvis ungene blir lei seg når man leverer. Men ja, nå skal jeg møte Pia, og så skal vi ordne et par ting i dag. Og så... ja. Vi skal ordne et par ting i dag. Filmen litt TikToker til desember og sånne ting, så det blir veldig bra. Så får vi se hva vi får gjort i løpet av dagen. I dag så skal vi ta en liten DIY. Jeg skal lage en sleivnisse.
jeg og Pia, vi har noe som heter Klubb Creo, som er en sånn hobbyboks som kommer en gang i måneden. Vi synes det er kjempegøy. Vi er oppvokst med å liksom holde på og lage ting sammen med besteforeldre og sånn. Så vi synes den boksen er kjempemorsom. Og i en boks så fikk vi sånn at man kan lage sleivpersoner. Se, så søte de her. Og så tenkte vi, til jul så må vi jo ha nisse. Så vi sparte på en sleiv, og den skal jeg gjøre om til nisse nå. Vi driver og lager vår lunsj, og jeg glemte å begynne å filme, men jeg har brødskive med frokostsalat på, salat og litt most avokado, og så tar jeg over litt sånn hot everyday mix, som jeg har helt lilla på. Den tror jeg kanskje jeg skal ha på salaten min nå. Ja. I salaten. Brødskive. Og så tar jeg kalkunskinke på. Så skal Guro få lov til å filme, eller hun skal filme TikTok av sin lunsj da. Da har vi fått filmet videoen vi skulle. Vi har filmet to TikToker. En som kommer i desember. Ja, begge kommer i desember, men den ene kommer liksom før jul, og den andre kommer i romjula. Nå skal vi ut og tusle en liten tur, fordi at her hos Pia så har jo Mikkel en stol. Men det er en sånn stol som man må sette den oppi, fordi den har hatt siden han var liten. Den han begynner å vokse ut fra. Han, passer, altså han sitter fint fortsatt opp igjen, men han er litt sånn irritert på det at han ikke kan gå ut og inn av den stolen selv. Så jeg gikk på Finn, og på Finn så var det en dame som solgte en brukt tripptrappstol. Hun bor sånn 4 minutter unna Pia, så vi skal gå og hente den stolen nå. Hun skulle ha 300 kroner for den, det synes jeg ikke var gærent i det helt tatt. Ja, den er godt brukt, den er litt slitt, men jeg tenker hvis det er helt, altså hvis jeg finner ut at jeg har lyst, så kan jeg jo bare ta og gi inn et malingsstrøk etter hvert. Men det er liksom ikke noe jeg trenger å tenke på nå med en gang. Så da får den en tripptrappstol her hos Pia også. Det er veldig greit. For den kan man jo bruke til han blir ganske stor. Den kan du jo sitte på som voksen også, for så vidt. Så det blir bra. Vi hadde ikke så langt å gå, men vi må finne fram. Vi har funnet riktig gate, men vi er litt usikre på hvor nord det er. For hvis du trodde det lå langs veien, så må du være bortover til venstre her. Jeg holder på å frise. Gud! Jeg har ikke tatt opp i sammen på jakka di. Hvor er den? Ja, men da... Under her! Jeg vil at alle skal se at jeg har ny jakke. Andre tar med seg veska når hun går på tur. Guro går med tripptrappstolen sin. Jo, men altså ja, den er litt slitt, men den er jo så fin da. Altså han var litt slitt nederst der, men det syns jo ikke i det hele tatt. Nei. Og det er jo ikke akkurat som han ikke kommer til å bli mye, altså. Liksom, søl, clean, skraping, ja. Altså det er jo ikke... Så dette vi får se om vi må kanskje... Det kan hende vi må ta den her et hakk ned. Ja, ja. Men det ser vi. Ja. Nå si fra da, hvis jeg skal hjelpe deg å være. Ja, nå skal jeg starte en ny trend. Det er sånn jeg er så sliten av å gå tur. Jeg tar med meg stolen, så jeg kan sette meg ned. Og... Det er sånn her du skal... Jeg, du, både du og jeg skal ha den her i London. Ja. Vi må ta med sånn klappstol, tilfelle vi må plutselig sette oss ned. Vis alle sammen hva du ser på, Guro. Jeg ser på vlogmas-videoen vår ut. Fra 2021. Guro ble så nysgjerrig på hva vi fikk i kalenderne av hverandre, og sitter og ser på vlogmas-videoer. Ja. Ja, ja, nei, men det er helt greit det. Men vi skulle kanskje prøve å få filmet ferdig ting til introen, så kanskje du må ta en pause. Ja, jeg skal gjøre det. Jeg har fått satt sammen rituals-kalenderen min. Han synes ikke så godt bak alt dette greiene her, da. Men det var egentlig bare å fikse det taket. For jeg har ikke kjøpt den største, men det var egentlig ganske stilig. Den er jo så utrolig fin. Jeg er veldig spent. Jeg har vært veldig fornøyd når jeg hadde rituals-kalenderen før. Hvor er luke 1 enn, folkens? Jeg ser jo ingenting. Nå mister jeg kalenderen! Nei, jo. Jeg la kalenderen der. Er det på begge sider, tro? Eller hva er det for meg nå? 11, 12, 2, 14, nei, her er en, der er en,
Det er ikke på begge sider. Tema i år for julekalenderen min er tydeligvis kalendere som er formet som hus. Jeg har kjøpt meg adventsstake på hva heter, Jenteruken i Sarpsborg. Ja. Vi viser den fram i en innkjøpsvideo i Blogmes. Men jeg har begynt å bruke den. Men jeg bruker ikke adventslysa da, for de er lilla. Så jeg har liksom vanlig telys i nå. Skjelver ikke deg da. Jeg får ikke tent det, eller? Herregud. Ja, men så slutter du selv da, Bia. Prøv å tenne lysa. Så jeg bruker det nå som vanlig lysestake med hvite lys. Dette vil ikke tenne seg. Nei, det er greit det. Tenner vi det her i stedet. Her ser dere stolen jeg kjøpte. Jeg betalte 300 kroner for den, det synes jeg ikke var gærent i det helt tatt. Og ja, det er litt bruksmerker, og han er slitt og sånne ting, men altså, Mikkel skal være sliten ut enda mer, så det er ikke noe problem. Ja, så det der er jo fotgreier. Ja, fotskammeren. Så det er støtta. Støtta, heter det. Og det er liksom sånn... Men jeg tror den må en ned, ja. For at han skal klare å... Ja, så den, men det var jo veldig kort mellomrom mellom de to også. Så ja. Hvis han skal sitte behagelig med beina på den, så bør jo... Ja, så ja, men jeg kan ta med meg sånn Umbraco-nøkkel. Eller har du det? Jeg tror det er Umbraco-nøkkel på de her, ja. Ja, hvis du har, så ta med deg, du. Okay. Nå drar Guro hjemover, og med det så sier vi faktisk takk for i dag. Det er ingen av oss som har sovet noe særlig i natt, så vi fant ut det at da avslutter vi vloggen tidlig, og så tar vi resten av ettermiddagen. Guro skal tilbringe tid sammen med familien sin. Jeg skal sette meg på sofaen og lese. Gleder meg til å komme igjen nå, for jeg tror kanskje at Sigefar har vært hos oss i dag og bygd videre på kottet inn på det gule rommet. Ja, ja, ja. Jeg får med meg nå pantry inn på det gule rommet. Så bygger jeg en sånn kott som vi kan ha kjøkkenmaskiner og sånne ting i. Så jeg tror han har vært der og bygd med det, eller bygd på det. Du får vise ham det når det er ferdig, da. Ja, og hvis han har gjort noe, eller hvis det har kommet videre, holdt jeg på å si, så tenkte jeg at da, jeg kan filme et klipp, kanskje, og så tar jeg det bare med i vloggen i morgen nå. Ja. Ja. Men da sier vi tusen... Oi! Hei-ho! Jeg skjerver fortsatt, ja. Ok. Men da sier vi tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.